Vi i Redningsselskapet vil få si en stor takk for denne rause og viktige gaven. Og i årene som kommer vil et stort antall mennesker også kunne si takk. Takk for at skøyter finnes og kan hjelpe dem. Enten det dreier seg om liv og død, eller et plagsomt tau i propellen. Det heter det at den som venter på noe godt, venter ikke forgjeves. Det er en forretningsmann i Oslo, som jeg har vært i kontakt med en stykke tid. Og i den forbindelse, som ber han meg her, på vegne i en gave som han gir til Odd Fellow, som gir den videre til Redningsselskapet, ~500,000 for drift av båten i Bodø i den første perioden. Halt op, sail my boys i vår. Ser skipsklokkens klang. Det var en gang. Så kaster vi loss til en gamle sang. Verden liten når vinden god. Halt op, sail my boys i vår. Der Odd Fellow 3 på vei inn til Harstad, fullt av en masse båter som hilser oss velkommen inn til byen her, inkludert en redningsskøyte. Og vi gleder oss til å møte Odd Fellow og andre i Harstad by om få minutter. I Sørvågen regner og å, har jeg lammet tørrflesk å klatre på, og klatre på, og klatre på, ned har ungen i Sørvågen regner å. Det er viktig for oss at båten er der. Det har alltid vært det. At redningsskøyta er til stede. Det er viktig for havfolket. Vi hørte i sted at båten den koster rundt 43 millioner. Og det merkelige med det her, det er at vi håper at den aldri skal brukes i det den skal brukes til.